Mange lever livene sine uskarpt på autopilot. Vi lever stadig vekk på jakten, uten å bli tilfredsstilt. Vi prøver å løse et problem som ikke kan løses med en ekstra kommode fra IKEA. Samfunnet har bygget seg opp til å jakte på ting som kan vise oss frem som verdige. Denne dokumentaren tar opp tendensen som jeg og mange andre legger merke til. Som er at de som verdsetter ting mindre, lever som regel et mer meningsfullt og lykkeligere liv. Det handelssamfunnet som vi lever i, sånn som det er nå, det er basert på folks usikkerhet og folks jakt på et godt liv. Og jeg føler i hvert fall at veldig mange gjennom reklame så plasserer de problemer i hodet vårt som vi ikke ante at vi hadde. Og så forteller de oss hvordan vi kan løse det. Vi må bare kjøpe det og det og det, ikke sant? Og ja, det er problemer vi egentlig ikke har. Problemer vi ikke trenger å bekymre oss for. Det jeg forstår nå, det er at de vil jo påstå og føle at vi ikke er bra nok. At det er derfor vi må kjøpe det produktet, sant? For da blir bare du får den, kjøper den kremen eller ja, den mobilen, så da blir du bra nok menneske, da blir du lykkeligere. Men blir du ikke det? Jeg føler jo meg mye bedre nå. Jeg tenker jeg trenger jo ikke det der for å være bra nok. Jeg er jo god nok uansett, da. Min verdi ligger jo ikke i ting. Det har jeg aldri gjort heller, men det var jo noe jeg trodde. Når jeg vokste opp, så hadde jeg lyst på noen klær ifra det her klesmerket, da. Som var nok så sånn luksuriøst og sånn skikkelig stilig gateklesmerke, da. På grunn av noen jeg så opp til jeg hadde det, da. Og etter en god stund med litt sånn, ja, prøve å overtale foreldrene mine til å kjøpe det, så fikk jeg faktisk sånn, til å kjøpe det, da. Og det kostet et par tusen, da. Og så et par uker senere så kom jo det i posten, og da fikk jeg det, og denne buksa jeg betalte, eller sånn, foreldrene mine betalte 1500 kroner for, da, passet ikke. Mens det jeg fant ut av litt senere, da, er jo om den passet eller ikke, det var egentlig ikke så viktig siden. Det var jo et par år senere jeg hadde lyst på en iPhone 10, da. Og da fikk jeg ikke den. Og da var bare denne lysten der å gra seg inn i meg, og jeg ble sånn skikkelig sjalur på alle andre rundt meg som hadde den, da. Og jeg hadde egentlig ikke noe skikkelig grunn til at jeg hadde lyst på den, da, annet enn at jeg trodde den kom til å gjøre meg lykkelig. Mens et par år senere så hadde jeg spart opp en god del peng. Og så begynte også telefonen min å bli nok så treg. Så jeg bestemte meg på å forhåndbestille en iPhone 11. Men denne gangen så var ikke det på grunn av at jeg trodde den kom til å gjøre meg lykkelig at jeg hadde lyst til å ta og bestille den, da. Jeg hadde nemlig kommet over minimalismebevegelsen. Så etter jeg hadde tatt og lært meg om denne minimalismebevegelsen, da, og denne forskningen bak det som faktisk gjør oss lykkelig, disse mennesker, så hadde jeg begynt å bli kvitt de her tingene som jeg ikke hadde brukt denne siste tre månedene. Siden hvis jeg ikke hadde brukt den her de siste tre månedene, da gjør ikke det livet mitt noe mer meningsfullt. Tvert imot så tar det bare tid vekk fra livet mitt med tanke på at ja, det tar ekstra tid på å vaske og støvsugge og rydde rommet mitt, samt som det tar mer tid å finne frem til de her tingene som jeg faktisk har lyst på. Samt som det bare distraherer og har ting man ikke bruker, da. Så på den måten så tar det faktisk mening eller tid vekk ifra livet ditt, som du kan ha brukt til å gjøre det som gjør livet ditt meningsfullt, da. Så på den måten så får du mindre mening i livet ditt med å ha unødvendige ting som du ikke bruker. Er det et problem med måten vi får bruke på? Og hvis så, hva er problemet? Det er egentlig mange ting som kan være svaret på det. Mange ting som kan være problemet. Jeg prøver bare å komme på et eksempel nå her, da. Ja, jeg tror jo det at hvis man kjøper en masse ting, og det blir på en måte,
hva man skal si, en trøst. Man kjøper mye ting og tror at det skal gjøre deg lykkeligere, gjøre deg mer glad, men også glemmer du helt de viktige verdiene i livet ditt da. Hva er det du egentlig har lyst til å fokusere livet ditt på? Og så drukner man litt i alt man skal kjøpe og ja, ha, egentlig. Ja, så det blir litt sånn en distraksjon da. Ja, rett og slett. Hvis man ikke klarer å slukke begjæret, da kommer jo bare livet til å gå opp og ned med denne gladhetsfølelsen, denne lykkelighetsfølelsen, og det er jo ikke noe bra. Hvis man bare kan ha den til å gå helt stille, eller få lykkelighetsfølelsen fra indre motivasjoner. I stedet for å få lykkelighetsfølelsen fra det indre, så velger du å få lykkelighetsfølelsen fra det ytre. Og det er det narkomaner gjør på mange måter, og folk som truser seg da, de får lykkelighetsfølelse fra stoffene de tar. Og det er ikke akkurat det samme å kjøpe en telefon som å kjøpe narkotika da, men sånn, det symboliserer det samme. Spend all my money on expensive clothes, on a mink fur coat, then I bought a house that goes, yes I will be lurt. Etter jakten etter ting som bare fører til misnøye. Ja, det kan vel være sånn, ja. Fordi jeg har ikke hatt den følelsen av at jeg sammenligner meg med andre sine klær, eller noe av den slag. Men sånn, jeg har jo merket at det er veldig mange som har det. Og for min del så høres det bare, det er teit ut egentlig. At liksom man vil kjøpe andre klær fra et spesielt merke, fordi det er det merke, men sånn. For meg, for min del er klær, og merker det har ikke noe å si for min del, liksom. Men ja, når man liksom ser på veldig mange andre som gjør det da, så vil jeg jo tro at det er en del som blir litt lurt av det. Det blir litt sånn, hvorfor dro jeg på en interiørbutikk og kjøper masse ting med meg hjem for å pynte opp stua? Er det fordi at man er så interessert i interiør? Eller er det fordi at man har lyst til at stua si skal være like fin som interiørbloggerens i stua? Ikke sant? Så jeg tror det er veldig viktig å tørre å stille seg de spørsmålene da, og gå litt inn i seg selv. Det tror jeg er veldig essensielt for folk som lever et lykkelig liv da. Ja, så det med sånn stille spørsmål og det til seg selv, det er, i bunn og grunn så er det vel mening det kommer ned til da. Hva er meningen med det her? Ja, rett og slett. Man må stoppe å leve livet sitt for at andre skal se det. Man må leve det for sin egen del. Sånn som man selv har lyst til å leve det. Kommer seg ned til noe jeg lærte fra bestemoren min. Da, sånn. Og hun kommer jo litt på sånn at det er så mange folk som bare blir misunnelige på folk. Sånn laste opp at de har det gøy på sosiale medier, i stedet for når de heller bare kan være glad for deres vegne. Så det som gjør at folk ikke lever så forfylte liv, da, er jo at i stedet for å bare ta og si, oi shit, det er jo kult at denne personen på sosiale medier har det så kult, eller ta og er glad for deres vegne, så blir de litt sånn leise da, på grunn av han eller hun har det bra på sosiale medier, hvis jeg har det ikke. Så det har jo sånn at når vi vise verden oss på sosiale medier eller oss i person da, så vil jo vi bare vise et bra førsteinntrykk, et bra, ja, den beste versjonen av oss selv da. Og det er jo, vi er jo ikke mer enn den beste versjonen av oss selv, de fleste da, med en sånn 5-10% av tida. Så når vi legger det ut på sosiale medier, da er det bare sånn, shit, folk blir lei for at de ikke har et så suverent liv. Når det er egentlig ingen som har så suverent liv hele tiden. Det jeg tror folk ville bli mer forfylt av da, er jo bare av å bli glad for andre folk sine vegne, og slutte å sammenligne seg med andre folk, og heller finne hobbyer, finne ting du faktisk liker å holde på med da. Så det er jo egentlig det du bruker tida di på, sånn, bestemmer om du enten kommer til å være lykkelig eller ikke da. Ja. Hvordan endte du opp med å bli minimalist? Det startet jo med at jeg så en dokumentar på Netflix for snart 3 år siden nå.
om minimalisme. Og så forstod jeg også at jeg hadde prøvd å kjøpe meg lykke i 20 år. For det var en som snakket der om at han hele tiden hadde prøvd å fylle tomrom inni seg med å kjøpe ting. Og så skjønte jeg at herregud, det er det jeg har holdt med nå i 20 år. Og da kjente jeg at jeg følte sterkt at det her må jeg teste ut. Og da jeg så den dokumentaren på Netflix, så gikk det jo plutselig opp for meg. Altså. Men herregud, jeg har jo ikke blitt noe lykkeligere av det her. Jeg har jo bare blitt mer. Jeg har jo blitt mer ulykkelig. Jeg har blitt deprimert. Bare levd med dårlig gjeld i så mange år, så tenkte jeg sånn, ok, kanskje det er på tide å slutte nå da. Kanskje jeg skal begynne å kvitte meg med ting, og så se hva det gjør for meg. Så gjorde jeg det da. Mens nå har jeg på en måte befridt meg selv da, når jeg kvittet meg med alt det der. Så ser jeg jo hva som egentlig er viktig i livet, og det er jo det menneskene man har rundt seg. Dyrene mine, opplevelser jeg har med andre. Det er jo ikke ting. Ja, det er jo mange som sier at tingen har en mye større verdi når den fortsatt er på butikken. Med en gang du tar med deg den tingen hjem, så mister den mye av verdien. Og da er det liksom noe nytt du heller vil ha. Og så går liksom det i en sånn ond sirkel, man bare har lyst på noe nytt hele tiden. Hvis du bare skal ha mer og mer ting hele tiden, så fører det bare mer til rot, stress og forpliktelser. Forpliktelser i forhold til at sånn, okay, hvis du ta og kjøper noe på nedbetaling, da har du en forpliktelse, sånn, så bare stresser deg opp og stresser deg opp til å måtte betale ned på det, når du egentlig ikke trenger den tingen. Altså du på grunn av det begjæret, så tar du og kjøper ting som du egentlig ikke trenger, sånn, gi deg forpliktelser som bare gjør deg ulykkelig. Det er litt sånn teit egentlig. Så det som egentlig bare gjør meg så lykkelig da, er bare på grunn av at jeg prioriterer dette. Jeg prioriterer å bruke tida mi på ting som gjør meg lykkelig da, som hobbyene mine. Lage film, være på tur og være med kule folk da, det er vel det som gjør meg lykkelig, ja. Med tanke på at du bryr deg så lite om å sammenligne deg med andre, du bryr deg så lite om andre folk, hva de holder på med. Tror du at det er en av nøkkelgrunnene til at du har blitt så glad? Det kan godt være det. Det at jeg ikke sammenligner meg med, for mye med andre, at det gir meg mer lykke. Out of my skin. Never been so easy. Losing my direction. My bearings have me south of home. I've been wrong before. I was waiting in the undertow. Set adrift with featherweight light bulbs. Unaware of where my heart.